Nå er vi i en hage på Tåsen, og her har vi hatt et arrangement sammen med miljøvernministeren og kommunalministeren for å lære om klimatilpasning. Jeg tror det været vi hadde i begynnelsen av august i Oslo-området, det gjorde at mange huseiere så at dette er faktisk noe vi er nødt til å ta hensyn til. Himmelen åpnet seg. Jeg registrerte selv at takrenner var ikke slik de burde være. Hvordan blir dette, Helgesen? Interessant. Har du sjekket takrenner før? Jeg bor i et borettslag, så det er ikke jeg som... Her er det en sprukken taksten, ja, du sier. Ja, det var godt observert. Så er det... Se her, ja. Bygge sånn. Ja. Det er bra. Folk må bli flinkere med drenering. Folk må bli flinkere til å sørge for at takrennene ikke er tette, at vannet renner ut av eiendommen og ikke nedover i kjelleren og i grunnen. Og den type forberedelser er det alle huseiere må gjøre. Ja, her ser vi, nå er vi på innsiden. Her ser vi tydelig at muren har problemer med fukt, puss og maling, blærer ut. Det som må gjøres her er jo at man må grave opp utvendig. Så her er nok det at de massene som ligger inn mot muren, at de er for tette. Da. Vi er verdensmestre i Norge til å pusse opp husene våre. Og det er viktig at folk i tiden som kommer putter noen av de pengene også i oppgradering, slik at vi er bedre tilpasset det klima vi nå har. Det smarteste er å gå inn på sjekkhuset.no. Der finner du 34 konkrete råd om hva du som hus- og hytteeier bør gjøre for å forberede deg på klimaendringene. Sjekkhuset.no.